Ja, da skal vi ta en dekktek på et grønnhvitt Heroic Counter-deck med splash, litt splash av svart, som jeg har bygd litt for moroskyld. For å leke litt med kort som Hardened Scales og Avatar of the Resolute, som jeg fikk som promokort på pre-releasen til Dragons of Tarkir, som jeg synes var interessant, som jeg hadde lyst til å gjøre noe med. Så vi har bygd litt rundt det, og litt counter-strategier. Vi starter med Creatures, som første og eneste en drop har vi Favored Hoplite. Veldig grei for en hvit, 1-2 med Heroic, som da gir den +1/+1 counter. Og Preventer All Damage That Would Be Dealt To It This Turn. Gir seg selv beskyttelse på Heroic Trigger. Veldig greit for tidlig kunne beskytte den med Heroic, med target spells mot burn og sånn, så er det veldig greit. Starte med den og en spell på tur 2, for eksempel. Holde den i livet, kunne bruke den til å blokke threat som kommer tidlig. Vi har som første 2-drop Phalanx Leader, en 1-1 for 2 hvite. Har også Heroic, men da sprer den +1/+1 counters til alle creaturene du har på bordet. Veldig greit når vi kommer til kort som Avatar of the Resolute, som da, når den kommer på bordet, så får den +1/+1 counter for alle creaturene dine som allerede har +1/+1 counters. Så har du da fått Phalanx Leader på bordet, pluss et par andre creatures, og fått spredt ut noen counters, så vil Avatar of the Resolute bli veldig stor og veldig vanskelig for motstanderen å deale med. Det er en 3-2 med Reach og Trample uten counters. For to grønne, så i seg selv så er det kjempebra, så det er ingen grunn til å ikke spille han på et tomt bord heller. Vi går videre til Fleecemane Lion. Her har vi et kort av Fleecemane Lion, litt fordi vi hadde det tilgjengelig. Dette er et veldig dyrt kort om dagen, og har vært det ganske lenge, brukes veldig mye standard. Og det skjønner jeg, det er et veldig mektig kort. Det gjør egentlig alt du vil, i hvert fall i det dekket her. Så vi har puttet inn en, ikke nødvendig hvis det er pris du er bekymret for. Dette er da en 3-3 for 2 mana, en grønn og en hvit, med Monstrosity for 5 mana, 3 colorless og en grønn og en hvit, som da også gjør den indestructible og gir den hexproof. Så får du først pumpa den opp til for Monstrosity-kosten, så er det lite motstander du kan gjøre med den, og du kommer som regel til å vinne kampen etter det. Vi har Fabled Hero, som etter min erfaring er MVP i det dekket her. Han koster 3, en fargeløs og 2 hvite. Det er en 2-2 med Double Strike, også Heroic. Så får du pumpa han opp til 5-5 ganske tidlig etter å ha spilt han. Så er det 10 skade hver runde, og han gjør fort. Jeg har fort fått han opp til 12-12, jeg, og det er gamet ditt, rett og slett. Vi har første 4-droppen er Abyssian Battle Priest. Han er der egentlig bare for å enable lifelink på alle creaturene dine med counters. Han kommer ikke til å gjøre så mye jobb utenom det. Han kan outlaste seg selv innimellom hvis det er det du vil, for å kanskje trigge flere counters til Avatar of the Resolute. Spiller han igjen etterpå. Men egentlig bare som å ligge som en enchantment på bordet, effektivt sett. For å gi gutta dine lifelink og gjøre det vanskelig for motstanderen din å holde deg nede. Vi har også dyttet inn en Seed Rhino. Litt på samme grunnlag som Fleecemane Lion, fordi det er et såpass powerful kort vi hadde tilgjengelig. Og ser ingen grunn til å ikke spille han. Men er det økonomi et problem, så, som det for så vidt er når jeg bygde det dekket her, så ingen nødvendighet. Men han tar 3 liv fra motstanderen din, gir deg 3 liv, og er en 4-5 med Trample for 4 mana, så har du han liggende, ingen grunn til å ikke putte han i. Vi går videre til spells. Her har vi Enchantment Hardened Scales for 1 grønn. Denne hjelper counterstrategien veldig. Får du en eller flere på bordet, så vil de bare legge på masse counters på toppen av alle andre kilder som gir counters. Og dudesøyene blir store som beist fortere enn motstanderen klarer å gjøre noe med det. Vi har 4 Gods Willing, som gir creaturene dine beskyttelse. Og du får scrye, lettere å planlegge, du holder dudesa dine i livet etter å ha pumpet mye mana i dem. Så et must-kort i det dekket her. Jeg har lekt litt med Center Soul og Feet of Resistance også.
som da Center Salt trigger jo to heroic to ganger på første kasten og på rebound. Men og Feat of Resistance gir jo counters tillegg, men for en hvit så blir dette det mest effektive kortet siden vi bruker manaen på å pumpe de opp med andre spells. Eventuelt spille creatures. Vi har også Andromachas Command, samme grunnlag som Fleecemen Lion og Seed Rhino. Det vi hadde en tilgjengelig, men ingen nødvendighet om pris et problem. Men dette hjelper oss også som både removal, counter, pump og diverse. Vi har to solidarity heroes. Dette et spill som koster en fargeløs og en grønn. Og en fargeløs og en grønn for hvert target creature utenom det. Og den dobler altar counters på creatures du har. Så la oss si du har en fabled hero og har den scales på bordet. Og du target med Solidarity of Heroes, så blir han, ja, han blir noe som motstanderen din sjeldent klarer å gjøre noe med, og du vinner som regel gamet. Rip What Is Zone et veldig fint spill for tre mana, en fargeløs, en grønn og en hvit, som hjelper den strategien helt greit. Du får targetet opp til tre targets samtidig, og optimalt sett trigger heroic på tre creatures, og putta 1 pluss 1 pluss 1 counter på de på toppen, og der det igjen. Vi har, som også siste trade-drop, 4 Absent Charm. Et must-spill i det dekket her, ingen grunn til å kjøre noe mindre. Du velger 1, og kommer som regel til å velge distribute 2 pluss 1 pluss 1 counters among 1 or 2 target creatures, altså trigger heroic på 2 creatures, så gir dem en pluss 1 pluss 1 counter på toppen. Det funker også som removal. Noe av de eneste removalene vi har utenom sideboardet, bortsett fra Dromokas Command. Og det kan også trekke deg kort hvis det det du trenger. Vi har en enchantment til, 3 Citadel Siege, for 4 mana. Når det kommer på bordet kommer vi 90% av tiden til å name Khans, som på begynnelsen av din combat gir 2 pluss 1 pluss 1 counters til ditt valg av creature. Som igjen hjelper deg å gjøre de så store som mulig, fortest mulig. I visse tilfeller så kommer vi til å name dragons. For eksempel matchupper som blå-hvit kontroll, svart-hvit kontroll, hvor Silumgar og fjerne de så fort som mulig er veldig greit. For å komme igjennom for litt skade. Vi går over til landbasen vår. Her kjører vi 3 Blossoming Sands. Kommer inn tapped og kan brukes til både grønn og hvit. En Scarred Barrens for hvit og svart. 2 Windswept Heath som kan fetche deg plains eller forest, alt ettersom hva du trenger. Vi kjører bare 2 fordi det de vi har tilgjengelig. De koster litt, ikke noe nødvendighet, men det gjør det mye lettere å fikse manaen sin i games. Annet enn Scarred Barrens som kilde til svart, så har vi 4 Sandstep Citadel som hjelper deg både med mana fix på alle tre farger. Vi har 6 Forests og 7 Plains. Og dette en manabas som jeg sjeldent blir screwed med. Jeg kan jo oppleve tørke som, eller floods som alle Magic Decks og games, men som regel så fikser det seg selv veldig greit med det vi har her. Og det var det. Da går vi over til sideboard. Da har vi sideboardet. Litt ufullstendig enn så lenge. Har ikke alle kortene jeg har lyst til å ha på her, og vi driver fortsatt å eksperimentere litt med kort. Vi kjører 2 pacifism som form av removal. Funker veldig greit på plagsomme creatures. Få de unna veien og for å få store dudes av dine igjennom. Hvis det et problem. Vi har 1 banishing light. Skulle gjerne hatt flere, men det det jeg har for øyeblikket. Dette hjelper blant annet mot Planewalkers, som veldig greit. For å fjerne en ugin, eller hva det skulle være, for å slippe å tape til de. Vi har 1 Ultimate Prize, som får removal mot blant annet Stormbreath Dragons, Mono Grønn Decks, Mono Rød Decks. Veldig greit. Også fint da at vi splasher svart fra før. Passer veldig godt inn. Vi har 2 plummets. Destroy target creature with flying. Veldig greit mot blåe, hvite decks som kan kjøre en del flyers. Stormbreath Dragon veldig, veldig greit for å fjerne med plummet.
Bortsett det var removal, så kjører vi fire Ordeal of Heliod. De driver og eksperimenterer og har litt I main også, men foreløpig ligger alle I sideboardet. Disse kommer hovedsakelig inn mot aggressive dekk, blant annet monorød Red Deck Wins, hvitere Heroic og aggressive dekk generelt. Disse kan fort poppe samme runde du spiller de med en Hardened Scales på bordet og Heroic Triggers, som gjør at du da får en hvit og en fargeløs får 10 liv på flekken, veldig greit. Har spilt runde hvor jeg har fått poppa 3 av de på veldig kort tid, og sitter der med mer liv enn det motstanderen klarer å fyre ammunisjonen på meg for. Og da vinner du som regel gamet. Vi har en Hardened Scales, en Repartee Zone og en Soldate of Heroes her også, fordi dette kort som jeg eksperimenterer litt med antallet I for mainboardet mitt. Så de ligger der egentlig bare for å kunne dytte litt inn og ut for å eksperimentere litt. Kommer mest sannsynlig til å bytte ut ett eller flere av dem mot flere Banishing Light. Og kanskje flere Absent Falconer som vi har her. Som Absent Battle Priest kommer egentlig bare til å brukes for å enable abilityen sin på andre creatures. Som at Absent Falconer gir alle creatures med +1/+1 counter flying. Så det veldig greit hvis motstanderen din har mye store dudes på bakken. For eksempel et monogrønt dekk og den slags. Så da får du løftet dudesa dine og kommer igjennom med den skaden du trenger. I stedet for at han sitter og kjemper. Så ja, det var sideboardet. Kom gjerne med ideer og forslag til forandringer både til mainboard og sideboard. Så kommer vi til å poste litt gametesting av dekket etter hvert mot forskjellige decks. Så ses vi da.